Halla på deg, kompis. Hjertelig velkommen skal du være til en helt ny video på min nyetablerte kanal her. Om ikke du vet det, så heter jeg Johan. Heter Johans på YouTube. Det mest kreative navnet du kan finne. Uansett, så skal ikke jeg snakke høl i hodet på deg. Jeg skal faktisk i dag presentere dagens agenda. Det Footdraft som vi skal kjøre på med i dag, rett og slett. I dag skal vi se om vi eventuelt kan få noen Team of the Year-spillere som akkurat har vært ute i pakker, så jeg har veldig lyst til å teste ut blant annet Ronaldo, Messi, De Bruyne hadde vært morsomt å teste ut. Det blir spennende. Uansett, skal ikke vi tvile over at tankene mer. Nå setter vi i gang. Formasjon. Utifra det her så tenker jeg 4-2-3-1. Da det dårlig odds for Messi og Ronaldo. Men eventuelt en andre godbiter, De Bruyne, Kanté, kanskje, vi får se. Kapteinen, det blir... Da tar vi Eden Hazard, tenker jeg. Men formasjonen her så sånn typisk at du får bra PL-lag, da. Det skal sies. Her kommer spiss. Der får vi Emmanuel Ancini. Neste SOM. Eriksen. Ja, da tar jeg det. Altså... Jeg har lyst på Team of the Bruyne. Så derfor tar jeg Özil, tenker jeg. Özil, ja. Det er noe greit, ja. SDM. Bakayoko. Åh, Ave Fernandinho er skamgod på spillet her, så det ikke... Det ikke noe spørsmål. Neste SDM. Ja, fella da. Da får fella opp i ringa litt her. Høyre bekk. Åh, jeg skulle jo ha tatt Casemiro, og så skulle du ha Daniel Alves der nå. Det hadde egentlig gått veldig, veldig bra. Men det så... Ja. Saba Kostan, det holder vel greit det. Midstopperne, det jeg spent på. Her var det ikke så veldig mye rop i rap for. Så da det egentlig bare ett fett vi velger, men jeg tar for den med mest pace. Gary Cake var eventuelt. Venstre vekk. Render. Keeper. Skulle gjerne hatt en bedre Premier League-keeper enn Mignolet, da, men vi må bare ta det vi får, ass. Vi får bare ta det vi får. Åh, ettertanken, så tenker jeg at jeg skulle tatt Ter Stegen, og så kunne jeg eventuelt fått Mustafi. Men, ok, vi får se. Åh, der kommer jo du Ter Stegen der, så ok, da tar jeg noe av fall. Se her, vet du. Marcelo, han... Skal vi se. Om jeg nå tar Marcelo. Og så kan jeg eventuelt linke deg. Åh! Dini og Pini, og jeg må jo bare velge deg. Ting der, ass. Ok, skal vi se. Ok, nå jo helt kamikaze. Her kommer Ronaldoen også. Ok, nå har vi fått tre skamgå spillere på rad her, altså... Jeg var litt sånn nervøs at det egentlig skulle være mekka-draft, men nå begynner det å komme seg i hvert fall. Koscielny, jeg trenger vel egentlig bedre midstopper enn det jeg har med Gary Cahill, og så tar jeg Koscielny. Og siste mann, Bakayoko, det funker egentlig veldig, veldig bra, i stedet for godeste, godeste Fellaini. Beirin kunne vært mye bedre enn Saba Costa, men jeg tenker at... midten er mer utslagsgivende enn bekkene, så jeg tar Bakayoko. Så etter fiksing og triksing nå, så blir følgende lag... Vi tar Marcellos venstrebekk, med en god link til Fernandinho da, så at i hvert fall der noen chemistry å hente. Vi kommer til å bytte inn godeste Ronaldo for Lanzini, og så tenker jeg vi tar Ronaldinho for Özil. Uansett, nå skal ikke vi drive et velle med det laget her lenger, nå går vi rett i en liten kamp her. Se her, ja. Men han har et veldig bra lag.
det har han. Han har en sterk Harry Kane og en raster Bryce Mertens. Han har Mbappé. Han har også Marcelo på VB, så han har sikkert noe bra på benken som han til å bytte. Ja. Litt av en start. Ja, bra satt da. Vi tar på direkten liksom. First time shotter. Deilig, deilig. Åh, ballen til Ronaldo. Skyker den der. Åh, bang, bang, bang! Deilig! Deilig, deilig, deilig. Cristiano Ronaldo. Fy flate, ass. Der er du faktisk klinisk. Men vi kommer opp der, hadde Ronaldo med en fantastisk deilig avslutning. Deilig, deilig. Jeg ser Ronaldo, jeg ser deg. Skyt, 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 skyt! Deilig! Cristiano Ronaldo! Åh, to slappe! Og det er av Cristiano Ronaldo himself. Nei, men nok en gang en fenomenal god avslutning av Cristiano himself, ass. Bra, Ronaldinho! Rask spill, rask spill, rask spill. Kjør på, få det på, få det på. Nei. Hardt den der til Eriksen. Åh, Eriksen, Eriksen! Tapp den der, mål! Tapp den! Nei, nei, nei! Åh! Faren er din og fyrer! Hvor? Åh, pass på! Simon begynner å le, folkens! Hvem trenger David og Gian å ha Simon min å le? Der, ja. Simon min å le, han er jo den krigeren, jo. Det. Der, ja. Der, ja. Og så tar vi skuddfinte. Og så... Der, da! Nei! Åh! Der! Straffe! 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 Ja da! Skal vi se hva han gjør for deg? Nei, det er jo skamstyr. Klar straffe. Nei, vi må ta Ronaldo. Vi må ha dette på Ronaldo. Skal vi sette den der, tror du? Skal vi sette den... Oi. Kikker den litt der, og så... Åh! Er det akkurat ferdig? Ja! Deilig. Ronaldo tar matchballen din, han der fortjente den, ass. Ok, motstander nummer to var... 1, 2, 3, 4, 5, Team of the Year. 1, 2, 3, Informs, og Usle 3, vanlige spillere. 5, Team of the Year. Ja, Locos, og herregud, hva du driver med, Sapagosta? Å, herregud, her kommer Messi. Åh, du davlen steik, altså. Åh, nydelig Ronaldinho, han kom igjen nå, Cristiano Ronaldo. Nei, han har touch, han har lang touch, han har lang touch. Åh. Slå meg. Nydelig, nydelig. Åh, der. Nei. Åh. Ikke ferdig enda, ikke ferdig enda, ikke ferdig enda, ikke ferdig enda, ikke ferdig enda. Åh, Ronaldinho. Åh, kom igjen da. Åh, er du seriøs? Nydelig ball, nydelig ball, nydelig ball. Eden Hazard, fy! Du er helt sinnssykt god, ass, David. Ah. Nydelig, Fernandinho. Du er jo så skamma god. Der, der, der. Kom igjen. Kristian Eriksen, Kristian Eriksen. Danish Wonderboy. Kom igjen nå. Ny Lødrup, ny Lødrup, ny Lødrup. Ja da! Cristiano Ronaldo! Der er du god! Der er du god! Åh, der er du god! Strålende! 1-0, folkens! Åh, det er så strålende sant. Klinisk as always, Cristiano Ronaldo. Åh, jeg kan kysse deg på munnen nå, Cristiano. Der. Frigjør plass der nå. Der. Der. Kom igjen. Kom igjen da. Kom igjen da! Kom igjen da! Ja da! Cristiano Ronaldo! Herregud, hva spiller du her?
herregud for en maskin du er! Jeg var litt heldig med å få den tilbake, det var jeg. Men når det forspillet der var så sinnssykt, sinnssykt bra, synes jeg selv i hvert fall, så er det klart at den skulle være din. Jeg kommer til å se på det der, Jeg leser den jo, men... Ok, det her kan jo være utfordrende. 98-rate av Lionel Messi, ok, han skal gjøre litt av variant her nå, tror jeg. Han er Ronaldo der. Hva kan han få ta Messi? I muren. Lili, oh! Kom igjen da! Det er tigersprangen med beina hans, ass. Han er så god med å bruke beina på å spille her. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Jeg kan gjøre det. Han har snudd det. Jeg hadde håpet på at det her skulle gå, ass. Lede 2-0, og så taper vi 2-4, liksom. Ja, det ble ikke akkurat noe Askelands-pott på oss når det gjelder premier her, men neste gang så skal vi klare å dra det land, det er jeg bomsikker på. Også ikke minst, ikke glem å legge meg til på min Snapchat-bruker. Der kan du følge denne stusselige karen sin hverdag, og eventuelt om du ønsker også å spille blant annet Fortnite med meg, FIFA med meg og andre underholdende spill, så ikke nøl med det. Så, for denne gang så takker jeg for meg. Jeg takker for at du så på. Legg igjen en tommel opp, som sagt, og abonner på min kanal om du synes det her er noe for deg. Da har jeg vært veldig, veldig glad. Da snakkes vi. Neste gang.